Hei, jeg heter Philip Morozov. Jeg er fra Bergen, og jeg er førsteklassing i INSA Toulouse. Når jeg gikk på VG2, så tok jeg utvekslingsår i Normandie, og jeg synes det var veldig gøy. Jeg er veldig glad i det franske språket, i den franske kulturen, så jeg tenkte å bygge videre på denne her opplevelsen og ta det ned til sør, for jeg er glad i solen. For meg så er det mest å studere i utlandet. Jeg synes man opplever så mye mer, man lærer så mye mer, man får så mye ut av det. Kontaktene man får, opplevelsene man får, alt man lærer, gir mye mer til deg som person enn å bare studere i Norge, synes jeg. I forhold til norsk videregående så er det ganske overveldende med så lange dager, så mye skolearbeid. Sitter med skole etter timene også. Men det er gøy å lære masse, så det er ekstremt lærerikt, ekstremt rikt som en opplevelse, og jeg er veldig glad for å ha valgt dette her som studie.